Så jeg ringer de, tar du regnskap selv? Nei, det gjør jeg ikke. Bortsett fra på de når jeg, i starten, når jeg hadde få utleieboliger og leide ut, som jeg også gjør, deler av egen bolig, så er det egentlig veldig oversiktlig og forenklet. Og reglene finner du på det som heter skatte-ABC. Skatte-ABC. Da går det på avskrivningsregler, og hvordan du skal føre det, riktige poster og sånt. Og det er ikke så komplisert. Men når det begynner å bli litt større, så kan det være greit å ha en regnskapsfører eller en regnskapstjeneste. Hvis du likte denne videoen, så er det bare å trykke like og abonnere på denne kanalen. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva du lærte, eller hva du har lyst til å lære mer av. For jeg leser alle kommentarene, og så kan jeg lage nye videoer. Og husk også at du kan følge linken i beskrivelsen under. Hvis du har lyst til å lære hvordan du skal kjøpe deg en ny utleiebolig, eller hvordan du skal tjene mest mulig penger på eiendom, for eksempel. Så ses vi.